president. Jeg vil også starte med å takke statsråden for redegjørelsen. Debatten vi har i dag om fremtidens barnevern er en viktig debatt. Og jeg er glad for at Stortinget også setter av så mye tid til å diskutere barnevernet i dag. Dessverre så har barnevernet ikke stått så veldig høyt på Stortingets dagsorden det siste året. I hvert fall ikke hvis man ser på sakene regjeringen har oversendt Stortinget. Ja, går man gjennom Stortingets arkiv for siste år, så er det nesten ikke én sak som omhandler barnevernet, som er på initiativ fra regjeringen. Det kan man jo stusse litt over, all den tid statsråd Lysbakken har gjort barnevernet til sin æressak. Men det positive med statsrådens initiativ nå, det er jo også at når regjeringen kommer til Stortinget og setter barnevernet på dagsordenen, så får også dette feltet mer oppmerksomhet, og det er helt nødvendig. For vi leser nesten daglig om alvorlige hendelser i barnevernet, med tragiske historier om unger som sviktes av det offentlige, om foreldre som føler seg maktesløse i møte med byråkratiet, om ansatte som ikke føler at de har tilstrekkelig handlingsrom til å gjøre det som er best for ungene. Like ofte leser vi dagen etter om politikere som er ute og lover handling. En sånn situasjon kan ikke vi ha. En situasjon der politikerne springer etter en sektor i krise, lover handling, uten at noen ting som helst skjer. Høyre ønsker barnevernsdebatten regjeringen nå setter på dagsordenen velkommen. Og vi kommer til å støtte opp om alle gode tiltak og forslag for å styrke barnevernet. Statsråden har etter budsjettfremlegget for 2011 skrytt veldig av at denne regjeringen tar historiske grep for barnevernet. Hvis det her kan kalles å være historiske grep, så sier det kanskje mer om regjeringen enn det sier noe om situasjonen i barnevernet. For i stedet for å fremme konkrete tiltak og reformer til endring, som vil ha bedret den kritiske situasjonen i barnevernet, ja, så er statsråd Lysbakken den 4. statsråden på 5 år som fremfor å ta grep heller satser på utredning og evalueringer. Og jeg synes Adresseavisen, som over lengre tid har fulgt barnevernet og skrevet mye om det, i sin leder 18. november beskriver regjeringens innsats ganske godt. Sitat: «Statsråden, som later til å ha lokalisert problemet ganske godt, ender opp med seminarer i stedet for å gjøre noen ting. Det er derfor nærliggende å tro at Lysbakken er i villrede om hva han skal satse på i sitt møte med sine venner blant sosionomene og barnevernspedagogene. Alle forslagene han nylig fremmet for et bedre barnevern innebærer i praksis at lite eller ingenting vil skje før stortingsperioden er over i 2013. Dermed får ministeren ikke gjort noen ting.» Sitat slutt. Høyre er enig i at den såkalte offensive satsingen fra regjeringen ikke fører frem før kanskje tidligst i neste stortingsperiode. Dessverre er nedsettelsen av utvalg, nye veiledere, rundskriv og endring av forskrifter, ja, det er kanskje først og fremst ikke det sektoren selv etterspør og savner. Mangelen på innsats på feltet har bidratt til den alvorlige situasjonen som barnevernet er i dag, og regjeringens såkalte satsing på utredning, ja, det er dårlig nytt for ungene. For de har ikke råd til å vente i 3-4 år på de helt nødvendige endringene, som ikke bare er viktige for å bedre livssituasjonen til ungene i barnevernet nå, men som også har stor betydning for deres liv senere. For Høyre så er et godt barnevern et barnevern som preges av et stort mangfold av tiltak og tilbud, med høy kvalitet og med god ressursutnyttelse. Et godt barnevern skal også ta hvert enkelt barn på alvor og involvere barnet i viktige avgjørelser i deres liv. La meg først si at jeg vil gi honnør til alle de flotte menneskene som jobber innenfor ulike tiltak i barnevernet. Til fosterforeldre og alle de som på en eller annen måte bidrar til at livet til de ungene og de ungdommene som vi snakker om her, blir mye bedre.
Men jeg registrerer at regjeringen har, og særlig etter også statsrådens redegjørelse på fredag, har en helt annen virkelighetsoppfatning enn hva mange av oss her på Stortinget har om hvordan forholdene i barnevernet er. Og nå kan det jo tenkes at vi ikke sitter på like mye informasjon som statsråden gjør. Det er godt mulig, for det er jo en etat som ikke er spesielt åpen, hvor det er vanskelig å få fram tall og statistikk, i hvert fall mer enn en gang i året, som gir oss innsikt i hvordan situasjonen er. Men den virkeligheten vi flere i opposisjonen møter når vi snakker med unger, når vi snakker med ansatte i barnevernet, ja, den er litt annet enn den regjeringen presenterer. For vi hører om ansatte i barnevernet som forteller oss om at de siste årene har opplevd økt byråkratisering. De opplever det som tungvint, det tar mye ressurser, og det stjeler tid og krefter fra de viktigste oppgavene som de har, nemlig ungene. Dette får vi stadig tilbakemeldinger om. Vi møter unger som har blitt flyttet mellom 5 og 10 ganger, og som som sier til oss at det er jo ikke noe unormalt i det. Unger som ikke pakker ut når de kommer til et nytt sted, for de vet ikke når de på nytt må bryte opp og flytte på nytt. Og årsakene til dette er mange, men ofte skyldes det at feil tiltak er valgt. Saksbehandlere som kjenner saken best, har blitt overprøvd av fagteam fra Bufetat, med det resultat at barnet blir sendt til feil sted. Når dette skjer gang på gang med de samme ungene, de som sliter mest, så er det uholdbart. Dette er unger og ungdom som trenger stabilitet og voksne rundt seg for å mestre egne utfordringer i hverdagen. De trenger sunn voksenkontakt, både på det personlige og det faglige planet. Og den politikken som føres på barnevernsfeltet, har ført til at flere flyttinger og flere bud for de her ungene, og deres utfordringer og problemer blir større for hver dag de ikke får den hjelpen de har krav på. Vi møter barn i fosterhjem som ikke har tilsynsfører, selv om de har krav på det. Her har det ikke skjedd mye, og da stiller jeg meg spørsmålet: hvorfor tar ikke regjeringen tak i det her? I budsjettet fra i fjor så beskriver situasjonen, men tiltakene, de uteblir. Når staten overtar foreldreansvaret for barn, ja, da har vi et særlig ansvar for å følge opp de her barna, og tilsyn er en viktig funksjon for å ivareta det her. Fosterfamiliene gjør en viktig jobb, og det er med den dypeste respekt vi anerkjenner den viktige jobben de gjør i forhold til å gi barn en familie når den biologiske familien ikke fungerer optimalt i kortere eller lengre perioder. Men fosterfamiliene, de ønsker seg veiledning, de ønsker seg oppfølging, de ønsker seg rammevilkår og et apparat rundt dem som er i stand til å gi dem hjelp når de møter utfordringer og hindringer på veien. Fosterfamiliene etterlyser det her stadig vekk, og så vidt meg bekjent så skjer det heller ingen store endringer på akkurat dette området. Dette er bare noen av de problemstillingene vi blir møtt når vi møter representanter for barnevernet. Og derfor så er det skuffende at ikke regjeringen gjør mer eller iverksetter tiltak når kunnskap og utfordringer og løsninger ligger der. For Høyre så er hensynet til barnets beste og barnets behov det avgjørende for hvilke tiltak som skal velges. Og jeg er derfor glad at også statsråden uttrykker det samme i sitt innlegg. Men det som jeg ikke forstår, er hvordan statsråden da samtidig kan forsvare nedbyggingen av institusjonsbarnevernet, og da særlig de små private barnevernsaktørene, som er de som er mest utsatt. For hvis en mener at hensynet til barnets beste er det viktigste, bør det være uinteressant om et tiltak er offentlig eller privat. Det viktigste må jo da være å finne et tiltak som er tilpasset kvalitetsmessig godt, og gir barnet gode løsninger på de utfordringer det enkelte her barn har. Som Bufetat selv skriver i Vårt Land 18. november, er det flere kommersielle aktører som tilbyr spesialtjenester, for eksempel
når det gjelder atferdsvansker og ADHD, og at de ofte blir valgt fordi det er det beste for barna. Da blir det et paradoks, at statsråden samtidig praktiserer regjeringens politikk om å redusere innkjøpet av private institusjoner, da de åpenbart selv mener at disse institusjonene har den beste behandlingen av visse spesialtjenester. Statsrådens argumenter har også den dobbeltheten: vi vil barnets beste, men bare så lenge ikke tiltaket er hos en privat aktør. For meg er denne argumentasjonen uforståelig. Men det er jo ikke bare der vi finner dobbeltkommunikasjon. For på en dobbeltside fra avisen Nye Troms så kunne man jo for noen dager siden lese om Senterpartiets stortingsrepresentanter som var på besøk på en privat institusjon, nemlig Nymogården, og der er overskriften: «Vil satse på private institusjoner». Videre kan vi lese i artikkelen, sitat: «Et av momentene Senterpartiet ønsker å se på er muligheten for å bygge ned statlige institusjoner for å gi plass til flere private». Sitat slutt. Det var videre Senterpartiets stortingsrepresentant Irene Nordal som sier, sitat: «Vi må finne en middelvei for å bedre konkurransesituasjonen for de private aktørene». Sitat slutt. Når statsråden i brev av 20. oktober svarer Stortinget at han har gitt det som oppfattes som en ordre om å redusere kjøp av private institusjonsplasser, da forstår ikke jeg hva det er regjeringen driver på med, om det er en dobbeltkommunikasjon for å forvirre de private aktørene ute i markedet, eller om det er uenigheten innad i regjeringen, der kanskje Senterpartiets representanter ikke helt er enig i det råkjøret som SV nå har satt i gang ved å skvise de private og ved å sette ideologi fremfor hensynet til ungene. Høyre ønsker å ta hele kapasiteten i bruk, og derfor så mener vi at et mangfold med ulike metoder og institusjoner er et gode. For ungene har det ingen betydning om det er private eller offentlige eiere av institusjonen, så lenge tilbudet er av høy kvalitet. Og vi er derfor ikke enig i regjeringens politikk om å fase ut bruken av institusjoner, fordi vi ser at institusjon er riktig tiltak for mange av de ungene som sliter mest. For Høyre er rett tiltak viktigere enn hvilke tiltak, og derfor styrker Høyre midlene til kjøp av private barnevernstiltak i vårt budsjett. Det henvises til barnevernsfaglige begrunnelser når regjeringen reduserer bruken av institusjonsplasseringer. Barn skal helst få hjelpetiltak i hjemmet eller i fosterhjem. Utfordringene er at det er langt ifra enighet også innenfor forskningen på dette feltet. For det er jo ikke sånn at institusjoner alltid er et onde. For mange barn med alvorlige og sammensatte problemer er institusjon å foretrekke som behandlingsalternativ, fordi det krever oppfølging av fagfolk kontinuerlig. Høyre etterlyser en større debatt omkring det med metodebruk, og om de barnevernsfaglige vurderingene som nå gjøres, er riktig. Vårt utgangspunkt er at alle barn er forskjellige, og nettopp trenger tiltak tilpasset seg og sine behov. Dessverre så ser vi alt for mange eksempler på barn som blir sviktet av det offentlige. Og dessverre så ser vi at de ideologiske føringene nå er overordnet kvaliteten og det individuelt tilpassede tilbudet. Når barn står i kø for å få institusjonsplass, så er det vanskelig å forstå hvorfor regjeringen skviser ut private institusjoner. Når barn i fosterhjem ikke får oppnevnt tilsynsfører, er det vanskelig å forstå hvorfor ikke regjeringen iverksetter tiltak. Og når fosterhjemsfamiliene melder fra om at de mangler oppfølging, de mangler veiledning, da er det vanskelig å forstå at det ikke tas tak i det der. I Høyre så har vi et sterkt engasjement for ungene i barnevernet. Vi sammen med opposisjonen fremmer forslag, det har vi også tenkt å gjøre i tiden som kommer. Vi mener at politisk vilje og handlekraft
må til for å snu utviklingen vi ser, for å sikre høy kvalitet og for å sikre mangfoldet. Og derfor så ser vi fram til et konstruktivt samarbeid for det beste for ungene i barnevernet.